Morsaga endelig inn fra start igjen. Hva har det å si? Nei, det har veldig mye å si. Har savnet å spille fra start, så det blir artig. Sist du startet en fotballkamp, så skåret du hat-trick mot Fenerbahçe. Forskjellen nivå i Next Gen Series i forhold til tippeligaen da? Nei, det vel at det mer stabilt enn det høyere nivået i tippeligaen. Next Gen jo, når det først høyt, så høyt, men det dabber veldig av og på. Men det som gjelder for meg nå, bare å gjenskape prestasjonene her, så tror jeg det skal gå. Ja, for du viser jo at målteften den intakt. Ja, jeg føler meg veldig god form nå foran mål, og så det kjennes bra ut. Men du har stort sett levd på innhopp i tippeligaen i det siste. Hva er forskjellen på det kontra det å starte fra start opp? Selvfølgelig. Når du kommer inn, så er jo det ikke så mye press på deg. Du bare går inn og gir alt, liksom. Mens fra start, selvfølgelig, da er presset der. Så, men jeg må bare drite i det og bare gjøre mitt, så skal det gå bra. John Chibike er jo en relativt ny partner for deg på topp, i og med at stort sett Rade han har spilt med. Hvordan ser du på det samarbeidet? Nei, vi har vært mye på lag når vi er på trening, så vi begynner å kjenne hverandre vi også. Så jeg tror det skal gå bra. Vi fyller ut hverandre ganske bra og prater godt sammen, så det skal gå fint. Ja. Så står du med 7 mål i tippeligaen så langt, og det er relativt fint sånn snitt på antall minutt. Vil du øke det nå mot Fredrikstad? Ja, jeg har ikke gjort noe, økt det med 2-3. Nei, jeg skal være i alt det, og så målene tar jeg som en bonus, men det er viktig at vi vinner.